The fun movie. I want to draw it up. I'm upset. Så rätt klart till duett. Okej. Alltså. OB start. Oh! Yeah! And K! And Mo! And Cha-Cha! I'm gonna win in it. I got the coin. We see my face. Be serious. Jag måste vara seriös och spela seriös och vara seriös och aldrig. Yeah. Jag ser någon löpa. Sån! Yay! Må vi ha så mange? Nej! Okej, nej tack. I want the gummy bear. I like the gummy bear. I want to eat all the gummy bears. I love gummy. Gummy. Chappa doji doji ta. Chappa doji doji ta.
One, two, three, four. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. And then oof, this is very hard. Yes. And like that, and like that, and like that, and like that. Point, point, point. Some. Jeg kan ikke se én en gang, to en gang, tre en gang, fire en gang, fem en gang. Det der var skikkelig lett. Jeg kan jo bare gå. Nå, se på stage. Jeg har 25. Er det Robux? Jeg har 0 Robux. Tenk om det blir sprekket. Jeg må komme fort. Jeg kommer. Sånn der. Sånn.
Som og som. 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 Og som. Og som. Og så! Nei, jeg skal ikke ha. Nei, jeg vil ikke det. Ah, jeg hater det. Hvorfor kan ikke hoppe? Den må lære seg å hoppe. Ok, det var min feil da. Det blir noe vanskelig. Yay! Yes! Det her er det jeg elsker å gjøre. Roblox er bra, dere burde også. Og hvis dere vil bli vennen min i Roblox, bare skriv su. Rumi med U, Rumi 2020. 20. Ok. Så bare bli vennen min hvis dere vil. Jeg har to brukere. Dere burde skrive Rumi 2018. Hvis dere ikke vet hvordan man skriver 2018, skriv Rumi. Skriv en Rumi, og så hvis dere ikke vet hvordan man skriver 2018, skriv 2018. Så ser dere meg. Jeg har to brukere. En på PC, og en på iPad. Hvis dere vil bli vennen min på iPad, skriv Rumi 2018. Og hvis dere vil bli på PC nå, jeg spiller, så kan dere skrive et rum i 2020. Nei. Ok, sånn. Hvorfor faller jeg alltid? Sånn. Sånn. Jeg kommer til å falle, jeg vet det. Nå faller jeg. Kanskje ikke. Det. Jeg vet, jeg kommer å dø.
Nei. Åh! Hva? Dette er skikkelig langt. Å nei! Man kan jo bare gå! Ok, gul. Grønn. Ok, gul. Blå. Hva? Gul, gul. Jeg skal ikke ha. Gul. Ok, så det er gul, gul, grønn. Ok, ikke gul, men gul. Falsk. Så små baller, liksom tyggegummi. Jeg bare spiser det. Hvordan kan jeg... Fokuser! Fokuser! Yes! Sånn.
my god. Wow. Wim. So, can I go ahead? Så deilig. Det er så vanskelig. Slapp av, Suhype! Jeg vet at jeg ikke kommer til. Jeg er ferdig. Det er jeg ikke. Ba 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 ba. Hvis jeg rører meg. Hva? Jeg rørte ikke den engang. Oh my. Dette spillet. Jeg skal aldri spille Roblox i mitt liv. Fordi de bare jukser. Jeg rører her. Wow. Så jeg skal røre her. Jeg skal røre her. Jeg skal røre her. Jeg skal. Jeg skal. Jeg skal. Ok, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jeg visste det. Det er bare Roblox er løgn. Det er bare tull. Mamma, Mia, Satti, Pia. Da!
Pizza. Oh, här är du. Nu ska jag. What? Oh ja. Hon där är skicklig fight. Och vad jag rör är inte den. Wow. Se. Gå förbi, se. Gå förbi, se. Gå förbi, se. Oh my god. Nej! Roblox är den lögnaste. Okej, detta fick mig förbi. Ja, jag fick mig där. Sånt förnöjd, du är inte för mig, din ostepopp. Nu ser jag bara... Hvordan kan jeg det? Hur blev han? Ja, jag var det beep, jag var det bebe. Ababi beep, ababi bebe. Ababi beep, ababi bebe. Ababi beep, ababi bebe.